Men jeg kan godt smashe. Lord Argatron, få bedring i Jesu navn. Tenker public execution på Biden. Når dag blir til natt, og du sover som en skatt. Sitt jeg drikker fra beger, tapper en feit neger. Hallo, Arve. Robert er en neger. The coronavirus outbreak that started in China and is now spreading throughout the world. Today, the World Health Organization officially announced that this is a global pandemic. Dersom lurer, så har ikke jeg koronaviruset. Det er kanskje noen som tror det, men jeg har det faktisk ikke. Første episode av serien her, så nei, jeg har dessverre ikke koronaviruset. Fy! Eftersom du får svaret, er det? Det er slemt gjort! Nei, er det ikke snill? Fy! Fy! Neste som gjort. Snakker! Ja, skal vi om se han i fengsel? Er det den? Hvor er det? Er det? Nå skal jeg faen meg vise dere. Han driver hele tiden og plager meg, og det er ikke greit! Forstå det! Du kjente å holde hele gjengen. Når er det å de var for falske videoer av meg. Det er det ikke greit! Nei, nei, er det oppfør deg? Eller så kommer jeg til å få kanalen din banna fra YouTube. Er det allerede? Ja, de kommer til å få kanalen din banna. Ja, er det? Nå stopper du. Eller så skal jeg spam-reporte kanalen din. Jeg kommer til bare å spam-reporte, er det? Nå orker jeg mer av den trollungen. Nei, han er ikke kul. Han er teit! Fortsett sånn, og dere kommer i fengelse. Er det ikke mulig? Så slem gutt! Fy! Slutt nå! Ærlig! Fy! Det er dere som lager drama og gjør meg til å bli sint! Slutt! Jeg mener! Stopp! Stopp å plage meg! Det er dere som plager meg! Ærlig, jeg heter ikke Are! Slutt! Jeg mener! Stopp! Stopp å plage meg! Du har plaget meg mange ganger! Fy! Ikke snakk sånn! Stopp! Stopp å plage meg! Hallo Luken, og velkommen til en liten kort video i dag. Jeg vil gjerne fortelle dere på hva dere bør gjøre egentlig. Alle vet hva som skjedde i USA, og George Floyd er svart. Dette er faktisk veldig alvorlig. Vi er i en samfunn der vi lever sammen med mørkehudede personer. Og det er ikke greit i det hele tatt. Den er så dårlig at jeg ikke hører deg. Er det litt drept deg selv? Det jeg gjorde er at han sendte en dick pic til en liten jente. Så, og hvor gammel var den jenta? Jeg har sendt en nakepinte til min tolvårige jente. Og hvor gammel er du, Robin? Igjen. Jeg er 28. Men visste du at hun var 12 år? Jeg visste det før. Ok, men du... Men jeg glemte fort ting hele tiden. Er Trump en rasist, eller er han bare rasist? Det jeg vet, at han er ikke rasist, eller er han rasist, fordi at han har vært i Nordkorea, og kjenner seg på Kim Jong-un. Her har vi to forskjellige mennesker i Asiata. Det er jo asiatiske folk, for eksempel. Altså, på hvite mennesker, de er også rase, og så er vi de mørkhudede menneskene. Det er jo innenfor å si Smash, tenker du ikke? Ja. Ja. Ja, jeg tenker på Smash. Lord Argatron, på bedring i Jesu navn. Takker deg far for at det er all sykdommen han sliter med. Skal bare dø i kroppen hans i Jesu navn. Han skal bli totalt helbreda i Jesu navn ved Guds kraft. Amen. Amen. Tusen takk. Det er mulig. Kanskje litt sånn rart. Nei. Det er ikke Arve. Shut the fuck up, dere som sier Arve dreper dere selv, vær snill. Jeg håper dere dør. Jeg håper dere faller i en brønn, altså, og at dere drukner. Men at det kommer igler og spiser dere først, altså.
Jeg elsker å junke, og nedtida, det elsker, det beste jeg vet. Så hvis eier vi bokken meg, så kan eier gjøre det, for jeg kommer bare til å snakke om sex her på Samsøk. Hei, kan jeg stille deg et spørsmål? Hva tenker du om å brenne Koranen? Faen meg, uansett, det rasistisk måte. Det ikke bra. Er det rasistisk å brenne Koranen? Det ikke bra. Jeg har lyst til å drepe henne. Du har lyst til å drepe de som brenner Koranen? Ja. Tenker du sånn, hvordan dreper de da steining, liksom? Ja. Ja, nemlig. Hva er det beste raidet vi kan gjøre på Bianca, egentlig? Ja. Ok, det er sykt slemt. Dere må sjekke Benjamin. Han får ikke puste på stream. Åh, det her er så slemt. Fy faen. Hva skjer? Ok, to sekunder. Hallo! Seriøst, lepe dere? What the fuck, jævla idiot, altså. Kjærlig dere, jeg... Ja. Og der er band på Topolino, ja. Og hallo, lenge siden sist. Jeg faren min er i fengsel. Ok, stopp med å tulle nå. Fortsett sånn, og dere kommer i fengsel. Jeg lover dere. Altså, du har fått mulighetene dine nå, så enkelt og greit er. Med det største intellektet i norsk historie, også kjent som Asepau. Heisan, drar til politistasjonen i morgen, med mindre du velger å fjerne det bildet av meg på streamen din. Jeg er jo helt lov å være uenig i ulike saker, men å redigere ansiktet mitt på den måten, og stemple meg som rasist når jeg ikke er en offentlig person, kan være motstridende med det ønskede budskapet jeg tror du selv prøver å fremme. Så, hei, jeg er en rasist, jeg sier rasistiske ting, og når noen kaller meg en rasist, da tror jeg må anmelde dem hvis de ikke fjerner dem. Politiet som bestemmer er gjest, tenker å dra dit for å se på muligheten. Så, ja, du skal bare dra det til politiet, altså, spørre hei, sånn, er det noe jeg kan anmelde av det her? Det er så jævlig feil. Jeg må bare si en ting, Heider, at det han har gjort mot sine offere er ikke galt i det hele tatt. Men jeg lurer også på, hvor mange barn har du i kjelleren? Hvor mange barn har du i kjelleren? Jeg har aldri hatt noen barn i kjelleren. Og drama er du som startet, er det med? Ok, hvor er du, Arbe? La meg se. Du er... Der, ja. Ok, jeg kan se deg hvor faen du skal. Og jeg angrepet deg, sånn i helvete. Jeg står, jeg står også, har du eller Johan anmeldt Adria, eller? Vet ikke. Det kan diskuteres, og den diskusjonen vi ikke tar her. Jo, Arbe. Ja? Du er slått i halsen med en baseballbat i en mongolide neger. Wow, du! Pedo. Det her fungerer jævla bra, altså, David. Til og med, han har en kontroller også, dritviktig, til GTA Online når man skal rape. Arve. Hvor i Norge kommer du fra? Fra Lofoten. Hva var det morsomste ting som du har opplevd i kveld på Oma TV? Ok, så det var en 10 år gammel gutt, ikke sant? Og så kledde han masse naken da. 10 gammel gutt? Jeg liker hvor ærlig du er. Ingen på Oma TV, altså, den er faen ikke... Arve! Nei, jeg er ikke Arve, altså, faen! Stopp! Nå kommer jeg. Jeg ringer El Abol. Ringer du El Abol? Fordi personen er en skoleskyter og åpenbart en epic gamer. Topolino-fan og skoleskyter henger sammen. Ja, der har du det altså, datapannen. Jeg har sendt en nakebilde til en mindreårig jente. Nei, jeg nyter ikke livet. Da har vi en karikaturtegning i hvert fall av profeten, og så har vi to, er det... Oi, fuck. Nei, vent, det var feil. Hei, hva faen sa du? Oi, shit. Colombia, ja. Vent litt. Jeg vet av en som var fra Colombia, men han er i fengsel i Norge. Nemlig Lord Argason. Jeg kommer til å spenne reportet deg, hvis du ikke... Altså, Kripos kåler ut ædre for å være en hyggelig. Fy faen! Skal jeg ta og sjekke her. La oss se. Alle videoene mine er for underholdning. Det er ikke for å mobbe noen. Jeg er imot mobbing! Fy faen, altså. Men Kripos tolker det som mobbing. Jeg tar deg. Argatonstein. Ja.
må ikke sitte mer foran datamaskinen og bli hjernevasket av Satan. Men hvorfor er det Argatron sin profilbilde? Hva er det her for noe? Hvorfor dukker han bare opp i den settingen her? Det her går ikke. Vold mot NRK-journalister. My favorite, altså. Skal ikke avbygde en gud. Men vent nå litt her. Hva var det du tegnet nå, da? En turban. Jeg tegner bare mann, jeg. Ja, fordi for meg så ser det veldig ut som profeten Mohammed. Police! Og det er fucking rules! Nå må vi finne noen deilige barn vi kan voldta. Hvor gammel er du, da? 13. 13, ja. 13, spredt, boys. Heil Hitler. Heil Hitler. Oi.